Vi kan jo prøve. Vi kan jo prøve et annet bokstav. Skal vi prøve A-en? Ja. Ja. Og der er vi nesten i mål. Ha-ha. Der har vi det. Ha-ha, ja. Nei, det er jo sånn det er her med disse spørsmålene. Vi går jo litt langt her bak i hodet for å finne ut hva svaret er. Vi vil jo så gjerne være det beste, alltid. Jeg opplever at de føler mestring, både fysisk og kognitivt. Og sånn som vi har brukt den her, så har det vært fint for fellesskapet. Der, ja! Bra jobbet! Yeti-tabletten. Ja. Det har vært veldig kjekt med han i forrige uke. Husker du hva vi gjorde forrige uke med han? Da spilte vi litt på han. Ja. Det var noe kjekke spill på han, var ikke det? Vi spilte litt pilkasting. Skal vi se om vi finner det i dag også? Det er ikke lett. Gjør det. Nei, 7 poeng. Ja. Det var ikke så verdt det. Isås, kaste armen din også, Bjørg. Nei, ikke meg du må kaste på. Du må prøve å treffe blinken her. Skal vi se. 1, 2, 3. Godt, ja. Nei. Den glapp litt, men du vet hva? Det skjer med de aller beste. Skal du prøve en gang til? Det der var et kjempetreff. Det var jo nesten en full treff av det. Ludo på brett er veldig koselig det også. Men sånn som vi har brukt den her, så har det vært fint for fellesskapet. Jeg tror kanskje det kan være lettere for gruppe å ta det frem når man har fått god opplæring på det. 7 poeng! Man kan laste ned, vet jeg, flere ting. Nei, det var ikke så verdt det. Kom her, vennen. Ja. Kom her, lille venn. Oi, oi, kjempebra kast, Kari. Kjempebra. Det var en full treffer. Ja, det er best i dag. Det var bra. Vi har en 10-år på huset allerede. Gjør det, jeg kan ta det på deg. Jeg opplever at de føler mestring. Både fysisk og kognitivt. Sånn, ja. Så tar du hånden bak hodet, og så kaster du med all styrken du har. Ja da, pappa. Der, ja. Oi, oi, oi. Kjempekastet. Det var bra kastet. Den var det kuttig. Oi, det var jo nesten en fulltreff for deg. Kjempebra.